Hallo YouTube, dette her Barfar som dere alle vet, og velkommen tilbake til en ny video, vlogg slash alle ting. Vi skal trekke vinner av giveaway på Hive Gold Premium, altså en måneds premium på The Hive. Ja, det var å komme i gang. Så vi går inn på skifter skjermbildet her bare, så dere kommer inn der. Her har dere videoen. Det er 42 kommentarer som har ikke skrevet flere ganger og sånne ting, fordi det sjekket jeg, for det er han. Selv om han skrev jeg Igulishi, ja, da får ikke han. Han der er det jeg skrev to ganger. Så jeg endte opp med 42 kommentarer da. Så ja, det står 42. Men også er det bare 37 stykker som har liket. Det betyr jo, da er det noen som ikke har liket videoen. Så ja, vi går inn her. Skriver vi 42, 10, 9, 3, 2, 1. Nummer 13 er vinneren av U1. Skal vi sjekke? Ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Så ja, han er da vinneren av giveaway hvis han har likt videoen. Så skal vi se. Han har likt den. Skal vi se. Skal vi se. Dessverre ring dubstep EDM source. Dessverre, men du kunne ikke vinne. Og det beklager jeg på det sterkeste. Men hvis det er sånn at jeg bare ikke så det her nå eller noe sånne ting, så får du bare film at du har liket den fra før eller noe. Så ja. Ja. Nå vet jeg at det er... Hvis jeg bare går helt til bunnen, skal vi sjekke. Nå vet jeg at det er 232 liker, så det er noen flere liker da. Så ja. Så hvis, så ja, vi får, da må vi trekke ny igjen. Fordi du har ikke liket videoen. Jeg vet ikke hvorfor jeg gjorde det, så vi gjør bare sånn. Nå går vi dit igjen. Generate. 17! Nå går vi til å ta den 13, 14, 15, 16. 17! Jensen er noe ord. Dette er for så vidt hvem er. Jeg synes jeg må ha liket den da. Han har liket videoen, så da er Jensen, du er vinneren av GO1. Så du får kontakt med meg på Skype, så skal du få det. Så går vi hit igjen. Da får du kontakt med meg på Skype. Hvis du har den der ring dubstep fyren ikke viser det, så må du kontakte meg der. Du også. Bare si det, og du hadde 232 likes i videoen. Så ja, kontakt med deg. Også du, Jensen, hvis du, innen tirsdagen, men jeg kan ikke betale for dere innen 12.13 eller ting. Så ja, der, kontakt med deg. Så ja, tusen takk for at du så på alle sammen. Legg en like, kommenter og abonner for mer. Ja. Peace.